Du kaller ikke inn til podcast, og det første du sier Can watch this light? Jeg vet ikke om jeg skal si, kan jeg si det en gang? Hva da? Dick's bro ringer inn til en dick show. Kjør, hva da? Du, første gang... Det like små jenter, liksom? Ja. Yeah. Ah, ja. Nei, det andre dates. Nei, altså, da sier du mye mer grafisk enn det. Åh, ja, hva var det jeg sa? I like to fuck little girls. Oh my god. Ikke klipp det. Ikke klipp det. Nei, ok. Ok. Okay. Nei, sånn, ja, din stemme. Din stemme. Dine ord. Din. Nei, altså, I like to watch little girls getting railed, eller noe sånt noe, sier han. Det, ja. Som, fordi han det om det, Halvor. Åh, ja, han legit liker Lolly. Ja. Han sånn jævlig åpen om det. Hvem av dem det? Nei, DJ bro. Og det en helt annen dude. Ja, det en dude som ringer inn til Dick, liksom. Det ikke Dick, liksom. Nei. Men, altså, han jo ganske sånn forstyrret, han duden. Ja. Fordi han har jo sånn byttet kjønn fem ganger, eller hva faen? Ja, du, han hører på! Har du sett den videoen? Nei, hva da? Det sånn han slåss med Ethan Ralph. Åh, Riley! Riley og Ethan Ralph. Right. Ja, nei, jeg så ikke videoen, men jeg hørte de snakke om det. Og det han byttet kjønn fem ganger? Nei, jeg vet da faen, men sånn, han, altså, han har jo, altså, Digibro kalte seg selv for etter hvert Digine. Fordi han ble trans. Ok. Og så bare Digi. Og nå heter han B. Men greia er at han heter B, Trixie eller The Golden Witch. Oh. Ja. Det er en mulig skjærl, altså. Men da heter han Digi Mo. One, one, one. Herbs coming to Cajun. Yeah. Han starter alltid med sånn hvis du skal cosplaye Digimon, så må du bare si watch one ring. Jeg må ikke si noe sånn undecipherable English. Jeg viste det til Markus. Watch on my anal. Jeg synes det til Markus når han i stad, og så skrev han sånn, hva kul, jeg hører ikke hva han sier. Bare, du gjør ikke det. Hva er det du sier sånn på starten av curtain call? Sånn der, still one thing, sånn han sier, haha. Say one thing, no one said. Get up. What's the mind of one? Det var jo en periode hvor sånn alt vi sa til hverandre, sånn hver gang vi møtte hverandre, var Nei, men hva vi sa der, sånn der, den japanske bra. Bra. Ja, nei, men altså, jeg vet ikke helt om sånn Digi egentlig skjønner hvordan du lager et internetbrand. Fordi hvis du endrer navnet ditt hele tiden, så vet jo ingen hva du skal kalle deg. Du har jo ikke noe sånn nei, altså, persistence, eksistens. Mats Hansen, Mats Fransen, Mats Dansen. Ja, jeg tror sånn. Altså, jeg vet mye om Digibro lore, ok? Mm. Jeg har gått igjennom og faen meg internet deep der ute på det greiene der. Du liker Loli, så? Nei. Du liker Loli Kons? Er det noe der? Jeg liker Loli Kons. Ja, ok. Ja, ok. Bra. Ikke Loli. Nei. Ikke til å... Det er degenerate. Det er degenerate, ja. Ja. Nei, men sånn, han... Altså, det som er så rart med det er at han vet... Han er litt sånn som Anitube, som MatPat. Om du skjønner... Jeg vet ikke om du husker sånn, back in the days var MatPat sånn... Han var the go-to guy om sånn der, the algorithm og sånn. Jeg husker det der did Super Mario run as fast as Sonic if we do this? But first we need to go to parallel dimensions. Var jævlig ræv. Nei, det Pan and Quake. Ja, jeg vet det. But first we need to talk about parallel dimensions. Men jeg husker jo at det var sånn en periode på YouTube hvor sånn der alle snakket om en sånn der hvis du lurte på hvis du hadde spørsmål om hvordan du får views på YouTube, hvordan du høsler på YouTube, så snakk med MatPat. For han kan det shit in and out, liksom. Ja, altså, han jo mega sånn view-hustler. Ja. Altså, money på YouTube-hustler, ja, ja. Liksom. Ja, og Digibro var liksom det... Han var tjent med Bank & Game Girls, liksom. For AnyTube. Sånn, han var sånn der, the guy som visste alle the tricks for å få views. Han var det. Ja, for jeg har alltid lurt på sånn, hvordan han klarer å få sånn akkurat riktig video til å få views. Ja, det er det. Og jeg husker sånn, det var en periode på YouTube-kanalen hans. Det var ikke når han var på sitt største. Nei. Men det var liksom når han begynte med litt mer sånne eksperimentelle greier. Gikk litt... Begynte ferden opp med rasshølet sitt, liksom. Og da husker jeg han var sånn der, han lagde en vlogg, hvor han var sånn der, jeg skal lage denne videoen. Nå skal denne tømme igjennom, det skal være så lang. Jeg skal tømme dette. Jeg garanterer at den kommer til å få liksom 200-300 000 views i løpet av sånn så mange dager. Og så gjorde han det, og så fikk han det. Det var liksom sånn der... Accurate? Ja, sånn super accurate. Jesus. Og han var jævlig god på det. Ja.
Og så nå har han bare jeg vet, men sånn hele kanalen har blitt helt sånn kanalen har blitt helt sånn upersonlig. Det heter noe sånn annen, helt annen sånn et eller annet studios liksom. Ja. Sånn åh, ja, det jævla uninvitational. Ja. Ja, og alle videoene hans sånn jævlig sånn liksom usexy, litt sånn slibrette sånn. De litt trashy, sånn prestasjonen trashy, og jeg tror det med vilje. Ja. Det bare det at det ikke noe sånn det ikke noe appealing med det i det hele tatt. Nei. Det som å se på sånn det, alt som blir lagt ut nå sånn der sånn det som å se på public freak out. Ja, spesielt den der Riley Ethan Ralph greia bare det det mest sånn American Trailer Park greiene. Altså hva var det som skjedde der egentlig? Hva sånn For jeg hørte at sånn, de hadde drivet messa med Ralph, men jeg skjønner ikke hvorfor Ralph får så jævlig mye hate annet enn at han sånn, altså, han Ralph, liksom. Men, han går liksom igjennom sånn noe av historien, noen digi, liksom, i den videoen. Og det sånn der mye greier om sånn der, sånn dama hans, eller sånn, jeg tror det var kona faktisk, jeg tror det var gift. Til digi? Ja. Men jeg tror det var noen sånn, mannlig kjæreste? Ja, nå har han det. Ah, okay. Men han hadde dame veldig lenge. Ah, ok. Og jeg tror de var gift, faktisk. Det er hun. Og så hun sånn... hun cheetah på med Ethan Bell. Hun... She did what? Ja. Ok. Ja. Yeah. Med Ethan Ralph! Ja. Right? Oh. Nei, altså, greit. Altså, jeg har jo sett den der... Nå skal jeg søke opp Ethan Ralph? Jeg har jo sett den. Nå skal jeg se på meg Du er faen... Du vet jo ikke. Altså, men det som å skru på Housewives of New York Og så, ja, ja. Ikke vite kontekst, men se Hva? Gjorde han det? Hva skjer her? Ethan okay, så, ja. så, altså, jeg har jo sett den der jævla porn-videoen som ble Med Ethan Ralph? ja, ikke sant? Ja, ja. Ethan Ralph? Se på det der, er ikke det? Den simpeste chaden jeg har sett noen gang Men hun er, jeg tror hun er sånn mega gold digger Nei, seriøst? Ja. Wow virkelig. Jeg tror, altså, jeg får sånn I det som Digi begynte å sånn der Ikke få så mye views lenger Og begynte å sånn der Være sånn Ah, I'm an artist Sånn Jeg bryr meg ikke om sånn YouTube-festivalen Husker du den der ene call-in Så bare ditch Så ditchet han for Ethan Ralph liksom Ah, for, ok ja. Husker du det ene call-in At Digi Hvor han sånn snakket om At han hadde sånn jævla mye forhud Det var litt disgusting Jeg Hver gang han ringer inn på Dickshow, så det så jævlig klein sted Så jeg digger egentlig det jeg synes han ganske entertaining som en gjest Men mest fordi han bare jævla loka Ja Men det, altså, det gjelder jo Dickshow generelt på en måte Ja Men, ja Jeg savner Chris egentlig Vet du hvem jeg egentlig savner? Jeg savner Asterios Jeg sånn legit ja, savner Asterios Sånn, ja. og Paige, egentlig ja. Asterios og Paige Sammen ja. Fordi Paige var så jævla på det og shit på Asterios Men det mest fordi de har knullet langer liksom. Det gjør det enda morsomere Paige er dama til Matt Dama til Pat Pat, ja Fra Best Friends Ja Hun som jævlig digg Ja, det jævlig rart Ja, det dritmærkelig De skal gifte seg nå Pat ser ut som en munchkin liksom Pat og hun skal gifte seg nå De skal det? Ja, det Jeg vet da faen jeg Men sure Det jævlig Sims generator random couple Ja, fy faen Men så Riley Hvorfor hadde han en beef med Ralph? Hvorfor er begge to jævlig feite? Hva skjer med det? Altså, det spesielt kjent med Riley, for han er sånn 23, tror jeg, nå. Ja, men altså, jeg altså, hadde sånn, er ikke Riley sånn moderatoren på sånn Dickshow-forum, eller noe? Jo, jeg tror han, nei, altså, han sånn der, Dick sin sånn personlig assistent. Hva er han? Han sånn producer på Dickshow, liksom, tror jeg. Ok Men, ja Han pusser jo out, ass Nei, altså, det, du, det noe sånn engang. Det er noe syke greier som skjer i sånn der På han heter Digibro household, ass Det crazy Jeg har liksom egentlig aldri lyst til å se det Bare sånn, for jeg vil så høre dere prate om det etterpå Men det mye shit der, ass Men så sånn, altså Du vet jo, altså sånn Mint, O'Reilly og sånt Du vet jo the lore Altså jeg satt meg ikke inn i det Mint-greiene Jeg vet så vidt Nei, altså jeg satt jo ikke Altså jeg har bare fått Altså jeg vet så vidt hvem Mint er Jeg har hørt navnet liksom Jeg husker ikke Ja, altså hun har callet inn til Dickshow flere ganger liksom For hun hadde sånne der Fucka sånn Foreldreproblemer eller noe sånt Åh ja, det hun ja! Ok, ja Sånn hun ble sånn sammen med Riley eller noe sånt nå Og så flyttet de inn Åh ja! Og så faren er sånn didn't approve eller noe Ja, og så var det masse trøbbel Jævlig mye drama Og så flyttet, ja, jævlig mye drama
de flytter inn til Digi. Og så har de med seg sånn der en dude som blir kalt sånn Bird eller noe sånt. Som bare sånn etterpåslep. Så sånn der, ja nei, nå skotter de hos Digi House. Og så blir Bird sånn liksom blir sammen med Digi. Okay. Sånn, altså, ja. Ja. Sure. Og så det noe sånn greier om at sånn, ja. For det han som var i studio for litt siden. Fordi Digi var i studio. Sånn forrige podcast eller noe. Og så var sånn typen hans med inn. Ok, jeg hørte ikke det, faktisk. Men sånn, av en eller annen grunn så var Digi gikk fra å være sånn jævlig sånn frampå. Og være sånn jævlig center of attention når han var der. Ja. Til sånn den nyeste som han, hvor han var der nå, så var han jævlig sånn... Så tok liksom aldri ordet. Nei. Ja. Og bare sånn var i bakgrunnen og sånn. Så han har blitt mye mindre underholdende å se på. Sånn, det var en periode hvor sånn, han var så loka, men han var så høylytt om det. Ja. Så det var liksom alltid sånn jævlig underholdende. Altså du kan si hva du vil om det der I like to watch little girls getting railed, liksom. Du kan si hva du vil om det. Men det var jævlig morsomt når han sa det. For det kom så jævlig out of left field. Det var så jævlig sånn bombastisk statement. Ja. Men nå er han, er hun da, bare, ja, altså, jævla weak. Ja. Tar aldri center stage, er ikke like morsom. Nei, hun var ikke det. Men så var det noen sånne greier om at sånn der, Ethan skulle sånn simpe litt for en ny dama si. Og sånn, for hun skulle hente noen greier som var hos Digi. Mm-hmm. Oh. Og så skulle han liksom være sånn der, sånn Digi var sånn der, sånn, ja, dere kan bare komme innom, liksom. Og så begynte de å sånn der, legge krav med sånn der, ah, Digi kan ikke være der, han kan ikke være der, hun kan ikke være der. Sånn, vi skal bare gå inn. Og de var sånn der, hva faen, vi stod ikke på dere i det hele tatt. Dere er sånn der kleptomaner, begge to, liksom. Of course. Altså, fuck det her. Vi bare setter tingene deres, tingene utenfor, og så kan dere komme og hente dem, liksom, når du vil. Mm-hmm. Og så var Ethan Rapp sånn der, jeg skal vise dem, liksom. Og han liksom sånn der, jeg ba om og sånn. Han prøvde å skape beef. Så han drev og sånn der truet masse folk. Liksom. Jeg føler Ralph er så jævla ute etter trøbbel, ass. Ja, han er det. Sånn hele tiden. Det er... Men sånn han der Riley-fyren også er jo det. Altså, jeg synes Riley er mer cringe enn Ralph. Jo, men Ralph, ja. Ralph er mer... mongis. Ja. Han... Altså, Ralph hadde... Altså, når Ralph var 22, liksom, så hadde han sikkert også vært sånn... Ja, yeah, I guess Discord, ok, så Ralph Holster, noe som heter for Nikolai da. Som ikke vet noen ting om det. Nei, jeg bare hentet meg drikke. Så Ralph er en dude som han holster The Killstream. På, altså det var jo på YouTube før. Ja. Men jeg vet ikke hvor det er det nå egentlig. Men han hostet The Killstream sammen med mange andre. Og det er sånn, det er basically bare mobbestream. Sånn, det er Tappes mobbestream bare. Ja, legit, ja. Tappestream, ja. Ethan Ralph er litt Tappelino. Jeg tenkte på Tappelino når vi snakket om det. Legit. Og de får jo ofte med han der, hva er han heter da? Han Jim. Han med Mr. Medical, ja. Mm. Og Internet Aristocrat da, som han var kjent som før. Og det syke er at det var en periode hvor det var det største podcastet på YouTube. Ja, og det var en ganske lang periode også. Og så ble det nuka av YouTube, liksom. Oh, yeah. Og det var jævlig weird også, for det ble nuka under en charity stream. Hvor de fikk inn jævlig mye penger for sånne cancer patients. Oh my god. Og det var den de valgte å nuke, liksom. Det var jævlig, ja, nei, det var bare mega dust. Det er dårlig stil. Det er ganske shit gjort, ikke? Ja. Men jo, han har alltid vært liksom ute etter beef. Ja. Og jeg vet ikke om det er for å sånn lage kvalm til showet sitt. Eller om hva det er, men altså, han som er ikke sånn typen som gjør det for showet. Han bare er sånn. Ja, jeg tror også det. Jeg tror han bare er sånn. Det er grunn til at konseptet til Killstream er det der, liksom. Ja. Yeah. Altså, Dick har jo hostet Killstream også. Det er, altså, yeah, okay. Ja, ok. Altså, han har en hard-on for drama og beefing, liksom. Ja. For han er en Killstream med Onision. Det er bare ikke sånn... Ja. Der var det et navn jeg kjente. Ja. Jeg er ikke glad for det. Dick var med det. Ja. Han var, men han hadde sånn droppet syre før han var på det sted. Før det sånn, den kålen. Bare måtte helt ut. Det, han hadde ikke regnet med at den kålen skulle skje den dagen. Så han hadde bare sånn, tatt LSD. Er det ikke sykt, kan jeg bare sånn, som en sånn tangent? Mm. Er det ikke sykt at sånn,
kanskje ikke så mye for Nikolai, men så for oss to. Mm. Det de som liksom var kjente på YouTube når vi var unge liksom. Ja. Det var det mest degenerate shit I verden. Raven and Ronson. Ikke så mye Raven. Nostalgia critic. Men sånn som altså alle de som mange av de som involvert I liksom Killstream og Dick Show og sånting, ja. Jo folk som var legit store navn på sånn internett generelt, som back in the day. Altså Maddox var jo det. Ja, ja, ja. Altså jeg visste ikke om Dick før forhold til Nydelig. Men sånn Maddox hadde jeg Jeg hadde sett lest, den der, liksom. Jeg hadde sett den bloggen har jeg lest mange ganger liksom. Jeg hadde sett den når Dick på Dr. Phil. Den har jeg sett ganske lenge før. Ja. Yeah. Og jeg hadde sett en del Maddox videoer. Ja. Sånn før jeg visste om The Biggest Problem. Mm. Men sånn jeg føler alt sånn eskalerte de siste årene. Ja. Noe jævlig. Sånn før I tiden så var altså det mange av de som var populære da vi var små som ikke til stede nå lenger, sånn smosh liksom. Ja, her om dagen så jeg et navn jeg hadde helt glemt. Oh. Dan is not on fire. Åh, fy faen. Ja. Hæ? Dan is not on fire. Det den mest 2012 ja, greiene. Ja, jeg så faen. Det navnet bare sånn I search login på YouTube, jeg skulle søke på et eller annet Dan eller noe da. Og så så jeg det, jeg bare det var en ting. Det skjedde. Finnes han fortsatt? Jeg tror det. Skal vi ta en shit. Dan and Phil. Hæ? Ja, Dan and Phil. Du kommer til å bare åh ja, med en gang jeg viser hvem der. Jeg vet ikke, jeg ganske boomer på det der greiene der. Nei, det kan du det kan være folk som for gammel, rett og slett. Dan and Phil. Hæ? Husker du ikke de to? Bjeller? Husker du ikke du hvor mange thumbnails du bare ble lei av å se av de to der? Ja, det, jeg seriøst helt blank, ass. Dan is not on fire sånn en av de sånn aller sånn første sånn YouTuberne som fortsatt hadde ongoing for sånn noen år siden. Daniel Howell. Jeg føler han var sånn der, han var sånn the last guard av sånn der de som vlogget på en måte. Ja. Så du vet sånn der den type vlogg hvor sånn det bare meg på rommet mitt som prater om etter alt. Ja, altså, Shane Dawson. Så Shane Dawson, ja. Vi var ganske sånn Mr. early Shane Dawson. Der kan jeg hekte meg på. Nei, det her faktisk ringer ingen bjeller. Ingen bjeller? Nei, jeg aner ikke hvem det her. Nei, altså, siste gang han la ut en video jo en måned siden. Nei, et år siden. Som heter oh, Basically I'm Gay. Så jeg føler at de har... right. De YouTube-kanalene har nok lagt på røret litt. Ja. Men den har 11 millioner views. Ja, men det var det. Jeg følte de to spilte veldig på det at de var de første kjente YouTube-homofile parret. Om det feil av meg å si. Jeg føler de spilte at det var liksom deres gimmick da. Kind of. På en positiv måte. Ikke, bare at de var liksom ikke sånn... De var ikke... Han kom ut som på samme tidspunkt, men han hadde ikke kommet ut enda. Nei. Han jo biseksuell, han. Shane? Ja. Come on. Ja, det det han sier I hvert fall, men, men pass på han hører på, vet du. Men sånn, de bare Men det var sånn, jeg følte, det der var rundt samme, det var litt etter Shane Dawson. Liksom. Ja, det var... Sånn, eller det var etter sånn, den, sånn Shane Dawson sin sånn storhetstid. Men det som sykt at Shane har klart å klatre seg opp igjen. Fra det 2011-hullet og blitt aktuell. I don't know, jeg tror han sånn han ja, helt til han ble cancelled. Han recovera vel egentlig aldri etter den der cancellingen. Nei. Det en ny monster inn for I video. Ja. Jeg taking accountability. Jeg syntes greia. Ja, du vet. Ja. Det shit her. Det røveste flagget noen gang. Når nyeste video heter I'm sorry, og det sånn 8 måneder siden. Oh boy. Jeg husker takk og farvel. Jeg husker Jake Paul-serien hans var ganske kul. Og etter det så var det bare Jake, sånn ja, Jake Paul-serien var faktisk super interessant, synes jeg. Ja, det synes jeg også. Det var ganske good. Det var bra kudos til han. For han sånn legit sånn viste. Han legit endret folks opinion av sånn en ting som alle trodde var sånn åja, nei, Jake Paul en jævla kuk, liksom. Ja. Og så gjennom den videoen så bare er han det?
Ja, han det. Ja. Men det mer shit her som nå for meg så Jake Paul bare sånn der damn han, det egentlig bare litt trist. Ja. Sånn det bare synd på Jake Paul, sånn Logan Paul fuck han, men Jake Paul litt synd på egentlig. Ja. Jeg synes det der den delen med han der London is my city duden. England is my city. Ja, England is my city. Ja. Hva han heter da? Hva han duden heter? Han har ganske sånn, han ser ut som en skosåle. Jeg finner ut. Nick Crumpton. Nick Crumpton er det. Ja. Nick Crumpton is my city. Ja, altså, det var også en ting som jeg hadde glemt eksisterte. Så når jeg hørte Everyday Bro, var det en greie i 2018? Jeg hadde helt glemt det. Jeg hadde helt glemt at Everyday Bro var en greie. Hæ? For et par år siden så ga jeg Halvor en julegave. Ja. Som har en jakke hvor det sto It's Everyday Bro på ryggen. Jeg har ikke sett deg bruke den da, Halvor. Hvorfor har den blitt mistet den? Nei, det har bare ikke, det har ikke regnet. Nei, ok. Jeg har ikke hatt lyst til å bli slått ned disse sårene. La den være. Nei, men det er faen meg. Hvis jeg dykker inn i old YouTube, det er faen meg et jævla weird radical. Jeg husker det var en periode hvor Cas MG var ganske aktuell. Og det var ganske kult. Det var veldig, det var kort, ass. Nei, fordi han var alltid i bakgrunnen. I hodet mitt så er det sånn der. Det var sånn et par måneder. Sure, men han var alltid i bakgrunnen på alle produksjoner, fordi at han var veldig sånn sentral i LA crew, liksom. Ja. Sånn, LA YouTube var sånn jævlig mange forskjellige. Det var kompisen til Carson G. Ja, bare det var ikke Shane Dawson, fordi han var i New York eller noe sånt. Ja. Så han var nesten som ikke var med. Ja. Men, ja, nei, fortsatt. Nei, det var bare det. Ja, vi pratet jo. For en stund siden, sånn på privaten i chatten vår på Discord, om sånne, ikke conspiracy-youtubere, men urban legend-youtubere, eller crime-youtubere. Ja. Har du sett noe mer på de, eller? Sjekket du ut han Nexbo? Jeg snakket om Nexbo, ass. Hva syntes du? Nei, ikke Nexbo, jeg så på han der, sånn, blame on... Så du den der Clockman-videoen? Ja. Hva synes du om den? Jeg synes den var jævlig kul, ass. Den var jævlig kul! Ja. Jeg digget den, jeg synes den var sjukt kul hvordan det var sånn en hel Reddit-chase etter å finne en sånn barnetegnserie alle hadde glemt, da. Ja. Ja, jeg følte som den hittet sånn der sweet spot hvor det var sånn der... Det var litt vibe. Ja. Sånn editingen var sånn der... Det er litt sånn stemning... Fullt, på en måte. Men ikke sånn der. Sånn det der er jævlig creepy. Det var ikke Brødrene Dal, liksom. Det er ikke det her. Lyden i bakgrunnen også. When I went to an abandoned building. Det er ikke det der. Det er mer den der. Det er mer den. Det her er noe faktisk visst av hva det fucka er. Ja. Sånn, det er det samme som å sånn søke opp fuckings dunderklumpen. Liksom. Ja, sånn jævla lost media som er sånn hvorfor søker du opp dunderklumpen, Nikolaj? For det er sånn type greie som er sånn media som bare har sånn forsvunnet etter du så det når du var liten. Vattenfall. Ja, det er veldig sånn. Jeg har aldri tenkt på det der, men når du viser meg det bildet nå, så tenker du på det litt for mye. Det der husker jeg faktisk jævlig godt. Den humlen som er fra Skåne. Ja. Humlen i starten som er fra Skåne. Er den det? Det er en humle som forskøvende. Nei, men sånn, det er sånne ting som man ser igjen, og så er det sånn, oh fuck, det hadde jeg helt glemt. Ja. Og den videoen til Blame It on Jorge med Clockman var liksom samme greia, sånn, som at en Reddit chase skulle prøvd å tracka ned underklumpen igjen, da. Ja. Ja, det var det. Ja. Det var ganske kult. Altså, underklumpen er jo ganske integral til vår kulturelle sfære, liksom, av svorsk medie. Ja, det er det jo, faktisk. Sammen med Bolibompa og fem myror er mer enn fire elefanter. Åja, sant det. De var sånn tegnet inn som sånn Ralph Bakshi. Ja, de var sånn Who Framed Roger Rabbit. Ja, hvor de var sånn. Hva faen er det? Det der er en stygg liten dyr. Sånn løveting som... Ok. Nei, ja, men det var Turbo Cursed. Søk på dunderklumpen også, men det er ganske dritt. Det er ganske dritt, ass. Sånn eller er det ganske holdsom, egentlig? Nei, det er jo ikke det, det er jævlig dritt. Altså, jeg synes jo det var turboskummelt når jeg var liten. Det er jo ikke sånn, sånn Theodor Kittelsen vibes. Ja, det er... Det er, ja. Litt sånn Pettersen og Findus. Ja.
Pettersen og Findus. Ja. Kubben og katten. Kubben og katten, ja. Skal du mobbe meg for å si Pettersen og Findus nå? Oh shit, Askeladden, ja. Ja, sånn Askeladden og vennene hans og sånn også. Det er også sånn der, ja, Askeladdens gode venner, søkte jeg. Askeladden, ja. Og de gode hjelperne. Er også sånn der, sånn barnemedia som er sånn, når du ser igjen, og så er det sånn, hvorfor lagde de det der? Det er mye av det. Jeg lurer på hvordan sånn en fyr som ikke er norsk hadde reagert. Altså det her, han der, Askeladden. Kan du si, ja. Sånn, gutten som kappet opp med troller liksom, vis det til en amerikaner, og han kommer til å være sånn, hva? What the hell are you talking about? Ja. Det var en amerikaner. Ja. Det var min impression av en amerikaner. Altså, du har de Kansas, så finner du de. Ja. De trollene. Ikke Askeladden også. Men det er jævlig creepy. Det er jævlig freaky å se på det. Ja. Og det er... Om langt og lenge har jeg gått, og ja. Nå har jeg omsider funnet deg. Vi bør være jævlig glad... ja, vi bør være jævlig glad for at Askeladden er en folk tale i Norge. En folkehistorie. Ja, sånn at andre slipper å bli spist opp av trollet. Ja, ja, ja. Askeladden tok en state, ass. Nei, sånn at vi ikke hadde sett den filmen uten kontekst aldri mer. For da hadde det vært enda mer marerittgivende, liksom, sånn der. Bro, du den spjæret opp magen sin, og så kunne han spise mer grøt, og helt vildt, ass. Ja. Hvilken er den mest disturbing av de Iokapino-filmene? Syvende far i huset. Fordi den er så ekstremt sånn Dark Souls-stille. Sånn jævlig sånn, det er bare... Det virker som at det bare er de 80 i hele verden som lever. Han kommer dit og så er det sånn... Ja, han kommer dit. Ja, han kommer dit. Syvende faren i hornet ville sånn extend the first flame, var det det? Ja. Ja, for det er et eller annet med at sånn alt er i den jævla hytta. Ja, så du er sånn, alt er der. Er dette verden? Ja. Ja, det er nettopp det. Du er liten og slett. Du kommer inn i smia og så hører du ting. Når du er liten og ser på det, så er det sånn, mennesker ser ikke sånn ut, liksom. Og han, hvorfor er det bare 8 menn her som bor alene? Det er noe... Du får ikke sette kontekst inn i noen shitet som det der, det er jo jævlig fakt. Man må sette kontekst for å få meg i den... Altså, jeg synes gutten som kappet opp med trollet var sånn en av de mer fakt, men sånn reveenka, synes jeg, alle var... Det var det jeg synes, ass. Altså, reveenka liksom, fucket meg opp, ass. Ja, hun... Jeg synes den er jævlig kult. Skal du ha nesa deg i stubben for resten av livet ditt? Ja, altså, nei, jeg vil ikke på, det. Hun med nesestubben er creepy, er creepy enough. Hun er dritcreepy. Men når du ser reveenka i nyere tid, er reveenka den legit skumle her. Det her ser ut som... Hva faen ser ut som sånn... Har dere sett det bildet av sånn to foreldre rundt et barn på Halloween, sånn 70-60-tallet? Og så har de på sånne revemasker. Å shit, hun hadde en sånn der lolig tjenestepike. Hva skjedde med... Hva? Hvorfor var det en greie? Og den kaninen, oh my god, fucking hell. Vi ser på bilder av revenka nå, det er ganske disturbing, altså. Hvorfor, ja. Sånn revenka ser ut som sånn der gold digger tante. Ja. Sånn, ja. Det er noe veldig sånn disturbing ved det. Sånn, det her ser ut som det er de tre som bor i hele verden. Og det der er verden. Jeg husker det jeg tenkte jeg var liten også, var sånn, men han kommer her sånn der, jeg er så glad i dag. La la la, jeg er så glad. Så var jeg sånn, han er ikke så glad. Nei. Han er ikke glad. Nøtterøyrussen. Ok, hva er nøtterøyrussen? Har sånn revenka med tits. Det er disturbing. Men ja, det er ikke sånn, det er sånn, du hører han si det, og du er sånn, Jeg tror ikke på deg. Du har aldri vært glad i hele livet. Nei. Du har sånn barn i kjelleren, jeg lover deg. Ja. Ja. La la la, jeg er så glad. Og så ser du den der huskjæringen med nesa i stubben, og du sånn har lyst til å begå selvmord. Ja. Ja, men det er legit skikkelig, skikkelig weird å se igjen sånn. Hvis man ser igjen de der modellene brukt i syvende far i huset, så er de også... Nå søker Nikolai på syvende far i huset. Ja. Jeg føler det er med alltid sånn... Ja, ja. Ja. Så er de modellene her mega faen meg sånn... Nei, han er kul da. Sjelutslukende. Han som løser boka, han er jævlig kul. Han i smia er litt sånn fakt, jeg liker ikke han. Men er, mange av dem er de samme modellene som de brukte i andre short stories. Ja, ok. Sånn, jeg tror han der duden som er i smia i syvende far i huset er sånn samme som har sånn 7 vinter og 5 sommere, ja. Stengt inn i seg. Ja. Men det er samme dukka liksom. Men så ble vi jo faktisk... Så ble vi jo faktisk... Få aldri lov å ikke se det da. Var det spoiler? Sorry. Ja. Ah, fuck, det var spoiler warning da. Men sånn... det er ikke rart vi connecta det til fucka greier. Fordi vi hørte jo også historier som Hans og Grete og sånn. Som var legit bare en fucked historie. Ja, men det var en tysk historie, så det gjelder ikke.
Nei. Nei, ok. Det var de der brødrene Grimm, så de fucker vi over. Men det var sånn da historier var sånn, de skulle lære en lekse, de skulle ikke være kule. Ja. Sånn historien var sånn, dette Gunther med Gunther Ingentomler, han heter Ingentomler fordi moren hans kuttet av tomlene hans da han var liten, fordi han suttet på tomlene sine. Ja, det er sånn, ja. Det er sånn shit. Det er akkurat sånn shit. Selv om sjuende far i huset er bare sånn. Altså, hva er poenget med det der? Ja, og det er, ja. Og det er, sånn, det er noe med er poenget, fuck eldreomsorgen, liksom. De bare spiser opp pengene dine. Henger dem på veggen. Ja, og så blir propaganda fra pensjonistpartiet. Du skylder for, nei, sånn, du kan bo her. Nei, han må spørre alle fedrene helt til han kommer til den siste. Så får han lov. Men hva er det han spør om? Om han kan sove der i natt. Åja. Ja, det er, altså. Riktig. Bare men, skott under vehaugen da, for faen. Men det er, jeg husker, jeg synes det er sånn authority, liksom. Ja, det er sånn, de prøvde på sånn samme sånn køkk-sentimentalitet som er i mye østlige land. Men det funker ikke i Norge, fordi Norge så gir faen. Det kanskje var kritikk på norske byråkratiet. Mm. Ikke ligge under trykkesporet, for det. Ja, eller gjør det, drept altså. Jeg vet ikke hva jeg skal med det her, jeg har drukket det. Ja, ja, ja. Men det er noe jævlig spennende med sånne rabbit holes på YouTube. Og det er, altså, det er noen der hvor det er sånn corpse husband som er sånn 3 creepy stories about McDonald's. Jeg har aldri skjønt, hva faen er det? Hva er corpse husband? Han leser opp creepy. Hva heter han? Han heter noe annet nå, gjør han ikke det? Han heter bare corpse, tror jeg. Han begynner å lage rap og sånt. Jeg trodde han lagde musikk, jeg trodde det var det noen greier. Nei, han leser opp creepy stories. Det er noen nye ideer, liksom. Okay. Ja. Jeg bare så sånn der bilde at sånn avataren hans er sånn kanike, sånn, og jeg bare, ha det. Ja, nei, det er en sånn skikkelig fucka sånn der halvveis kanin, halvveis menneske-greie. Og likevel så har alle jenter på Twitter sånn jævlig lyst til å pule han, jeg skjønner ikke helt det. Det er fordi at han ikke tør å vise ansiktet sitt, og avataren hans ser deilig ut. Ja. Ja. Så tøff? Ja. For han har vært på intervju med, hvem var det? Anthony fra Smosh. Anthony Pavilla, eller noe han heter, som nå har gått solo da, og intervjuer YouTuberet. Han intervjuet Corpse Husband, og da hadde han hadde blurry ansikt for han ikke ville. Han har ikke blitt exposed på noen ting. Så det gjør imponerende. Det er ganske imponerende. Jeg har sett noen sånne bilder som kan være. Det var litt sånn, I hate everything, som i starten. Ja. Da var det faktisk ikke noe som ble liket heller. Han gikk hardt inn. Helt han liket det selv. Ja. Så, jeg ble første gang på sånn podcast, det var første gang jeg så han, tror jeg. Ja, og det var etter at han hadde liket det, som var sånn 1. april. Så sånn post. Nei, det var 1. juledag var det. Han postet face revealet til Colossal is Crazy. Og Colossal is Crazy postet face revealet til I Hate Everything. Så folk trodde at det var sånn hverandre. Sånn de fucket med. Det var jævlig morsomt egentlig. Nå kommer det opp sånn jævlig mye sånn YouTuber-minner om sånn folk jeg bare ikke aner hva skjer med nå. For eksempel, Scarce! Husker du Scarce? What's up guy, Scarce here? Ja, hva har skjedd med han liksom? Nå søker jeg opp Scarce. Bare se hva han driver med. Scarce. Der er Corpse. Oi, der er Corpse, Aspen. Der er Corpse, faktisk. Er YouTuber min. Faces wow. Allegations. Han har blitt en sånn jævlig. Wow. Han har blitt en sånn, hva det heter da? News-duden. Keemstar. Keemstar. Men altså, jeg føler Scarce har alltid vært. Scarce var jo alltid. Ja, det har han. Så dere. Jo, by the way. Så du faen meg Grade A Under A? Hadde du faen meg uploadet en ny video? What? Det var helt vilt. Grade A Under A? Ja, han uploadet en ny video sånn for et par dager siden. Hva faen? Det var helt vilt. Jeg bare, what the fuck? Se der, Solving Pokemon's Biggest Mystery. Altså, det var jo mega cringe, men han duden der også er sånn dude som jeg bare hadde glemt eksisterte her. Men altså, jeg vil si at sånn Grade A Under A, sånn de tidligere videoene, sånn det var noen som var jævlig bra. Sånn drinking, eller hva faen det var. Ja. Det kan jo ikke ha aged bra. Jo, de har det. De har aged jævlig bra. Har jeg det? Ser. Fuck, hva er den heter da, den der drinking-videoen han? Sånn der. Men sånn job-interviews også. Videoen hans er. Det er latterlig bra video. Er det Why the English Alphabet is Stupid som var sånn jævlig, som blowet seg jævlig opp? Altså, jeg føler alle sammen har blowet opp, liksom. Ja, det var. Alle har jo sånn jævlig mye milde views. Men sånn. Sånn, jeg vil si at sånn, akkurat sånn. Når han sånn skulle lage Clinton og Trump-videoer, da var det jeg bare tappet litt ut, ass. My thoughts on gay people. Sikkert jævlig bra take. Ja. Ja. My thoughts on gay people. Ok. Ja, nei, han. Han duden, ja. Han var veldig populær i en periode. Mm. Men det føler jeg også var sånn.
Det var sånn 3 måneder sånn. Ja. Det var det Andre var sånn top of the world. Ja. Altså, men han ble alltid sånn involvert i sånn jævlig dumme dramagreier. Ja. Sånn, eller han sånn gjorde seg selv involvert i jævlig mye dumme dramating. Ja, sånn med Kim Stroll og sånn. Ja, sånn, hvis du bare hadde vært utenfor så, så hadde du kommet mye bedre ut av det her. Han skulle alltid ta liksom sånn en retarded side. Ja. Ja. Skulle sånn, har du fått sånne gamle YouTuber sånn, jeg husker, så 4ETG er en sånn NRK-sponsa-kanal. Og så hadde de en sånn en lek der hvor de lagde sine egne biler på sånne støvsugere. Så skulle de sprekke liksom ballonger mot hverandre sånn, de hadde en YouTuber som teamet mot hverandre og masse shit da. Og en av de som var der var Lasse Gjertsen. Og det her et par år siden. Det var kjempegod, han var sånn skjegg og sånn. Og er sånn 30. Og jeg bare sånn, brother, det der, det må være en eller annen. Det var du og jeg som sånn så på jævlig mye Lasse Gjertsen. Ja, ja, det var da jeg fortalte det siste gang. Vi satt der, så pratet vi om det. Lasse ja, sant det, det stemmer det, ja. Det var, han også er sånn lost til history, føler jeg. Ja. Han skal jo fortapt kanalen nå. Selv om, jeg tror han gjør akkurat han kom inn, og så sånn framet han sånn universet til sånn alle prepubertale gutter ja. I 2005 ja. Og så stakk han. Ja, ja, basically han formet samfunnet i 2 sekunder, og så gikk han ja. I did you a favor. Ja. We'll meet again. Det er noe Dragon Ball teleport. Ja. Men har du sett den der, den ville faen meg sånn community av sånn reaction channels som man var blow up når det kom til sånn anime og sånn. Jeg pratet en del med Håkon om det, sånn... Jeg føler bare Ken Senpai. Ja, men Ken Senpai, ja. Han dukker litt under. Ja, men sånn, det å se på anime, i hvert fall i sånn koronatiden, så skjønner jeg at folk liker det, men det har blitt en sånn jævlig big greie å bare reacte til anime. Altså, jeg har ikke fått meg med det, men sånn, altså, det er jo ikke rart, egentlig, at sånn... Jeg har fått med over 100k. Content har liksom fått sånn resurgence under sånn korona. Ja. Det er jo veldig sånn, ja. Det gir jo veldig mening. Det gir mening, for det er som du ser på noe med noen. Ja, ikke sant? Ja. Og det er veldig gøy å se sånn JoJo-reactions og sånn. Men jeg føler etter hvert så blir det som å se en ny sitcom igjen. For det blir sånn, ok, jeg ser reaksjonen komme. Ok, det var ikke mer enn det der. Nei, men da skipper jeg over til en annen video liksom. For det er sånn, jeg vil bare se sånn de ja. Kuleste øyeblikkene. Ja, altså sånn, ja. Slutten av part 3, hva synes han om ja, den? Altså, ah, okay. Ja, altså 9 av 10 sånne Ken Senpai-videoer, så går jeg bare over til sånn, hva synes han om sånn Shigechi? Ja. Hopper jeg bort dit og sånn. Ja. Hva synes han om rett etter Green Day i part 5? Hva synes han om det siste shotet i Green Day-episoden? Jeg finner ofte sånn en ny sånn reaction-kanal som jeg ser på veldig mye. Og så sånn, kommer jeg til at jeg er ferdig med JoJo, så er jeg sånn, ok, da finner jeg en ny igjen. Og så finner jeg en ny igjen, ja. Liksom. Og det er sånn en dude jeg pratet mye med Håkon om, som irriterer dritten ut av meg. Fordi at han var sånn, han hadde bra JoJo-reaction-content, liksom. Men han drar det så jævlig upersonlig. Hvor det er sånn, jeg har sett han på livestream, så han er en jævla ass mot publikummet sitt. Han er sånn, hvis du spoiler en ting for kødd, så bare banner for alltid. Han blir sånn jævlig sånn der, oh you banned, so you're a piece of shit. Han bare sier det straight up liksom, og banner og bare hiver fra seg. Han bare er jævla sånn kukk attitude. Det er han der, Ruff Senpai. Ruff Senpai. Ruff Senpai. Ja. Og så hittet han 50k om dagen. Damn. Og jeg tenker sånn, hvis folk... Rider Ken Senpai sin bandwagon, ja. Det er bra. Hvis folk liker at du ser på anime så mye at du får 50k subs, det er en veldig kul ting å få. Så det han da la ut da, var en sånn announcement av at han hadde liksom sånn rebrandet kanalen sin helt der. Og så helt på slutten så står det, å takk for 50k, la oss gå for 100. Og jeg blir sånn, han duden her sitter legit på assen sin og ser på anime med andre. Og så bare får han jævlig mye views. Og så blir han sånn, kult det gutta, men sjekk et brand og sponsoren min, en eller annen low budget energy drink. Men det er jo, altså det er jo trist å si, men det er jo det som, det er jo sånn du tjener penger nå. Det selger som faen! Ja, ja, ja. Ja, ja, det gjør det. Sponsert av noe. Det er jeg så en video om sånn der, hvordan Twitch callouts. Ja. Sånn, det er jo... Der er det, thank you for 50k, 100k, here we come. Etter den der lange bibæren hans om sånn at han har blitt branda til en sånn støgg sånn Persona 5 greie. Men det er ingen som tvinger deg til å se på han. Nei, men jeg likte å se på han før. Og så er det det å se at en person, at en person. Men jeg føler jo også at sånn, den type greier er sånn, det er så jævlig unngåelig nå. Ja. For det er metan. Ja. Og sånn der, ja,
Så det er sånn, det Twitch-greiene hvor sånn, eller bare livestream-greier generelt, mm-hmm. at sånn, det å si sånn jævnlig sånn, come on guys, let's hit the sub goal, ja. Let's fucking go, let's ja. See those subs, ja. Også, 300,000 bits, let's go, ja. Let's fuck, ja. Det funker, ja. 5 billion bits, come on, det gjør det. Ja, jeg så på en video som sa en sånn, jeg poster en ny, hvis dere hitter liken, jeg bare, å, jeg skal hitte liken, ass. Ja. Og jeg bare, hva er det som skjer, men det, men Mr. Stark? Men jeg synes det sykeste er sånn på Twitch, hvor det er sånn der, og, jeg kommer til å sende min her hvis noen donerer $10, og så er det sånn, ding, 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 ja, ja, men sånn, en gang. Det var en dagslønn, liksom, på 3 sekunder. Altså, det, ja. Altså, jeg føler det er heftig, sånn. Den der, I'd really prefer if you'd stop talking. Yeah. I'll donate $10 more if the guy in the green hoodie can do some jumping jacks. Yeah. Og så gjør han jo faen meg. Og ser ut som en ass. Men, ja, nei, men det er motsatt. Yeah. De player publikum. De sier en, så liten favor for dem, ja. Som de bare sånn casher ut hele kontoen for å få tak i. Ja. Sånn, det er faen meg, det er vilt, ass, og... Fordi det er sånn, de lager en joke hvor det er sånn der, åh, hvis jeg ikke hitter, hvis jeg ikke hitter 2000 subs i løpet neste 5 minutter, så dreper jeg meg selv. Så skruer jeg streamen. Nei, men ja. Ja, skruer jeg, ja. Skruer jeg streamen, liksom. Ja. Og så bare, åja, men da må vi subbe. Ja. Ja, men faen, tenk litt dørstokkeren din og tilbake igjen, liksom. Ja. Og det var, ja, nei, han, jeg så en gang en reaction-video av en jente som reakta til Attack on Titans sesong 4-trailer. Ja. Og hun hadde lest mangaen, og hun var så i himmelen for å se den traileren, mm. Og hun var sånn, hun gråt når hun så Gabby, for hun elsker Gabby, okay. Men jeg bare sånn, se hvor jævlig hyped hun blir, og det her er jævlig gøy å se på. Og så går jeg tilbake til han der jævla rough mongon, og han var sånn, hey guys, welcome to Hunter x Hunter 124. Og jeg bare, du, det er så litt interessant. Ja, nei, jeg foretrekker han som sånn reactor til den der Rise of Skywalker-traileren i hotellrommet sitt alene. Så sover i en annen seng sammen enn kona si og har den der jævla føflekken i trøyene. Ja. Men er det ikke ganske interessant, da? Hvordan det å se på en ting har blitt en trend? Se på en ting og så filme seg selv og gjøre det? Sofaen er jo det. Ja, sofa. Til og med Norge har tatt inspirasjon fra den ideen der. Ja. Men det er jo litt interessant, da. Ja. Men det er jo, et eller annet med at, altså, det er jo noe interessant med å se folk. Det er det! Det er jo trist å si, men sånn, det er jo liksom, et eller annet sånn... Altså, jeg synes det er enda morsomere når du kan sånn fucke med noe, sånn som med Twitch. Sånn som, han er en norske streamer, han Arve. Så han får så jævla mye sånn troll som hopper inn. Og sånn, bare... skriker en inn på streamen, liksom. Ja. Og han klikker jo. Altså, jeg synes det er jævlig lettest. Nei, han er slutte med tulle. Jeg synes det er jævlig lettest, fordi sånn, reaksjonen hans er alltid jævlig støgg. Ja. Sånn, han lar dem ikke bare se ut som idioter. Han blir alltid sånn der, wow, nå må dere slutte! Sånn. Ja. Og det er 100 ganger mer entertaining. Ja. Men jeg føler at sånn, internasjonalt, sånn engelske Twitch og YouTube, er ikke der lenger. Det skjer ikke lenger. Nei. Fordi alle kan the game, og de player the game. Ja. På en sånn måte. Og sånn, selv om du vet at det er det du gjør, så spiller du med, liksom. Ja. Fordi det er liksom, jeg vet ikke. Det har blitt så... Altså, det er jævlig corporate, men det er liksom ikke noe du kan gjøre med det. Nei, du må bare akseptere det her. Ja. Ja, og jeg liker sånn bedre hvordan sånn Tappellino, for han streamer at han ser på ting, og så ser han på ting ironisk med alle de andre fansene som er mongo, liksom. Yeah. Og det gjør det jævlig morsomt, for det er sånn, han bare kødder med det, liksom. Yeah. Men det er det der å uironisk hette sånn, hei, velkommen, jeg skal se på Friends sesong 9, episode 8. Søtter den der. Men det er jævlig bra episoder, da. Ja, det er jævlig bra episoder. Det er jævlig bra episoder. Da Rachel har sånne ponytails, og det er faen, liksom. Ja. Nei, jeg har forrige episode, faktisk, men... Så dere den streamen hvor sånn der, han hyret inn... En på sånn, fra OnlyFans eller noe sånt, en sånn gamer girl, en sånn okay. e-girl, til å sånn Tappe? Spille League med han. Tappe? Det var så jævlig morsomt, altså. Det er ganske king. Og så er det sånn, det første som skjer selvfølgelig, i det hun joiner chatten, så er hun bare, hello, og så er det sånn, en gang. Dette går på YouTube, liksom. Det må bli på, Sorry. Det går bra, det går bra. Er det noe?